Kristian Berge, først og fremst to spillere. En ny og en som fortsetter, men også samarbeidspartnere. Ta først om samarbeidspartnerne. Jeg vet ikke om du, hva du vet av de avtalene, men det gir vel oss litt grobunn for at vi kan fortsette å satse. Ja da, jeg veldig glad for at samarbeidspartnerne er med videre. Og det er viktig for oss at vi får muligheten til å satse mot det målet som vi har skrevet ned og ligger fremme der. Vi vil gjøre det vi kan for å bli god, og da er det viktig at vi har muligheten til det. Først, Iso Sluiters forsvinner etter sesongen allerede nå. Funnet erstatter Nikolai Mehl, 29 år fra Danmark. Hva ser du i han? For det første så har han spilt i veldig gode klubber. Han var en bra klubb i Danmark, kom til Drammen. Jeg slet litt det første året, litt utifra hvordan de spilte håndball. Fikk mer vurderingsspill i andre året, og har gjort en bra sesong i år. Så det er en spiller som vil passe måten vi spiller på veldig godt, uten at vi får den der rene skytteren. Så jeg vet at han kommer til å preste bra for oss. Du sier det, du er litt inn på hvilken måte er han annerledes, forskjellig fra Iso som vi nå har i den posisjonen? Iso er jo mer en ren skytter. Nikolai Mehl står nok for flere assist enn det Iso gjør. Iso har gjort jobben sin bra, det er ikke det. Men han er en annerledes spiller i form av at han er litt mer teknisk, litt flere skuddvarianter, blikk for spillet. Og så er han jo, han er jo 29 år, rutinert, har vært med i gamet lenge. Nummer to, som du da får med videre, overraskende for mange da han har vært jakta av toppklubba, André Lindbo. Hva betyr det for en klubb som Elverum å klare å beholde han? Nei, men jeg er glad fordi at André velger å bli med blikk på at han fremdeles kan utvikle seg. Det er et bra signal til klubben. Og så er det jo viktig for oss å ha han der, for han har jo den her X-faktoren. Han gjør jo de fantastiske ting med ball noen gang, og underholdsverdien blir vel kanskje litt større med han på banen enn uten. Så gjør han de, altså han presterer så å si i hver eneste match, og det er viktig for oss at den stabiliteten er der. Fikk sin mesterskapsdebut på landslaget i januar. Nå er det du som er inn som landslagssjef. Får vi se en også på dine samlinger frem til VM-kvalikken mot Østerrike i juni? Jo da, Lindbo skal bare presse der, han også vil være høyaktuell for den plassen. Er du nå ferdig med å jakte forsterkninger, og hvordan går det da med de spillerne som fortsatt ikke har signert? Hvordan er den jobben fremover? Det må du nesten spørre styret litt om hvordan din jobben går. Men om vi jakter eller ikke, vi er alltid på. Hele tiden så er du på. Du legger liksom aldri den helt ned. Du vil alltid være på med å finne nye aktuelle spillere. Er det noen du har i kikkerten akkurat for øyeblikket? Ja, det er jo noen som er ute her, det er det. Men du får ikke vite om du nå. Takk skal du ha, Kristian Berge.